sitter jeg på toget, og det ingen her. Jeg sitter faktisk på en stillezone, og skal høre på musik. Ja, men i hvert fall så skal jeg til flyplassen, for jeg skal til Molde. Hva liker du å spise når du på tur? Nå går jeg gjennom gangen og på vei inn i flyet. Jeg blir den første inn i flyet. Fantastisk, touch me on me box, she says I'm Mr. Romantic. Mommy fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr. Rose. Smooth, just like a silk. Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me thin and filled with my sexual physique. Hallo, nå sitter jeg alene på et hotellrom i Ålesund, og det regner. Jeg har fått meg bunad, lesekostym. Jeg kjeder meg veldig. Men jeg skal hjem i morgen. Så skal jeg kirken. Så da, ha det bra! Hallo, nå sitter jeg på toget. Jeg måtte løpe gjennom hele flyplassen for å rekke det. Veldig stresst, men nå skal jeg hjem. Så nei, jeg skal faktisk ikke hjem. Jeg skal kjøre rett til kirka i 7 timer. Men i hvert fall.